Jeg begynte å hoppe når jeg var 50. I løpet av de 12 første årene så hoppet jeg 166 hopp. Ja, jeg er jo veldig spent, altså, for å si det sånn. Men jeg tør ikke være helt og be så spent. Ja. Nei, men det vekte stor respekt. Vi har ikke vært så høyt oppe. Siden du nå har slått atter en rekord her på Vossveien, så er du her til rommet for Norges eldste vinterflyger. Kanskje slår vi verdensrekord igjen om 2 år.